om Sogn og Fjordane, og du kan jo kanskje kjenne på at det litt vanskelig å stå opp for deg selv, men kanskje har du andre du også skal vekke. Og Julianne, du har tatt turen ut for huset akkurat nå. Fortell hva som skjer. Akkurat nå, Stian, så står jeg rett ned i gangen i huset her, utenfor alle ungene sine sovrom, og da åpner vi. Morgen, Alvilde! Morgen. Hvordan var det å få den gjengen her med nissehuet inn på sovrommet før klokka har blitt 7 en torsdagsmorgen? Åh, jeg vet ikke helt. Jeg våken. Er du litt satt ut? Ja. Men det går fint. Skal vi bare ta runda rett inn til lille søsknen også? Da vi altså inne på soverommet til Evelyn, 10 år. God morgen, Evelyn! Hvordan var det å bli vekt sånn her? Det var ikke vanlig. Men... Er du litt trøtt? Ja. Jeg tror i hvert fall at Sogndal skolemusikk da har gjort en ganske god jobb med å lage en litt liv i huset her på Farsnes. Drømmer går i knas, vet du at jeg teller.